God dagen, folkens. Hjertelig velkommen til en ny pratevideo. I dag så har jeg lyst til å se litt fram i tid. Jeg har lyst til å se fram imot alderdommen min. Det er ikke at det er noe å se fram imot. Men jeg vil si litt om hvilke tanker jeg har rundt min egen alderdom. Og nå er jeg 48 år. To år. Og om litt under to år så er jeg 50. Og da har jeg jo levd over halve livet. Kanskje jeg har levd en ja, to tredjedel av livet i hvert fall. Alderdommen, den har jeg mine tanker rundt. Det er jo noe jeg kan glede meg til på en måte, men på en annen måte så er det litt sånn skummelt, for jeg vet jo aldri hvordan helsa mi vil bli om jeg blir gammel. Jeg vet jo ikke om jeg blir gammel, men hvis jeg blir gammel, så er det jo fare for jeg kan få både en og andre, og den største skrekken da, for min del, det er å bli dement. Det var av mamma, jeg vet hvordan det var, og det er ingen verdig avslutning på livet. Siste levesyn siste år som dement, det er noe av det verste jeg kan tenke meg faktisk. Så det er det jeg håper jeg i hvert fall skal slippe. Da er det bedre å ta kvelden litt tidlig med et hjerteinfarkt, for å si det sånn. Men ellers når det gjelder alderdommen, så håper jeg jo at jeg kan være frisk så lenge som mulig. Og at hvis jeg blir veldig skrøpelig, så håper jeg at jeg slipper å vara det over veldig mange år, kan du si, da, for det å være pleietrengende gjennom flere år, det er, tror jeg, noe som tar på, både for en selv og ens pårørende, og jeg tenker som så at når jeg blir gammel, så håper jeg jo at jeg kan bli boende hjemme så lenge som mulig, og hvis jeg skal inn på et pleiehjem, så håper jeg kanskje at jeg slipper å bli et av de aller mest pleietrengende. Håper jeg slipper å bli liggende som en grønnsak, liksom, eller bare dement, ikke vet hva jeg heter eller noen ting. Så det er mye tanker jeg gjør meg rundt det med å bli gammel, og nå har jeg hatt to foreldre som ble ganske gamle. De ble over 80 år, begge to, og en pappa, han var jo, han sleit med hjertet, men han var jo klar og fresk til det siste. Mens mamma, hun var dement i hvert fall de siste 4-5 årene, i hvert fall, før hun døde. 3-4-5 årene, så var hun dement, og hvis jeg ser på en pappa, så kunne jeg nesten tenke meg å bli litt som han, at jeg er fresk og rask helt til jeg plutselig tar kvelden. Det hadde vært nesten å foretrekke, men jeg håper ikke å få sånn hjertetrøbbel som han gjorde, da, for han sleit om hjertesvikt og hjerteinfarkt, og hadde en del reiser på sykehuset de siste 10 årene han levde, så han hadde nok ikke så veldig godt, men han var klar i hugget. Og der var det andre noe, for å si det sånn, da håper jeg at jeg blir råd, at jeg blir klar i toppen helt til det siste. Ellers så håper jeg jo at jeg kan drive med radiohobben min, radiosendingen min, og håper jeg kan drive med så lenge som mulig, selv om jeg blir alderspensjonist. Så håper jeg likevel at jeg kan fortsette å lage radiosendinger, og at jeg er såpass oppegående at jeg kan fortsette med det. Så sant det fortsatt finnes radiostasjoner som vil ha meg når jeg blir så gammel. Håper jo jeg kan være rask og rørlig, så jeg kan være litt utendørs, bevege meg litt, gå turer, oppleve naturen. Det er jo noe jeg har lyst til å gjøre i all min tid. Så det er mye sånne ting jeg håper på, og så er det jo det jeg ikke håper da, og det er jo selvsagt å bli dement som sagt. Og så håper jeg heller ikke at jeg skal få en sånn alvorlig kreftsykdom som dreier ut i mange år med cellegift og stråling og alt mulig sånn. For de sier jo det er noen som har hatt kreft, at det er ikke sykdommen som er det verste, men det er behandlingen som er det verste. Så det er jo en sånn ting jeg håper jeg slipper unna, at jeg heller døver litt før enn å slite mange år med kreftsykdom og hjertesykdom, for å si litt om det. Nå er jo min store skrekk i livet da, å døve og ta hjerteinfarkt. Det er liksom det jeg innbiller med, at jeg kommer til å døve til en vakker dag. Enten jeg er ung eller gammel, så kommer jeg til å bli tatt av et hjerteinfarkt en dag. Men det er noe annet nå som er såpass hardt og såpass fort gjort da, såpass brått, så skjer såpass brått, at der slipper du som regel å lide så lenge før det går gærlig. Og når det gjelder hjertesykdom, så tenker jeg veldig mye på det i dag også, at jeg prøver å ha kosthold og gå turer og prøve å forebygge mest mulig hjertesykdom. For det hadde jo en pappa min ut da, og det er noe jeg sånn, har litt sånn skrekk for, at jeg skal få noe alvorlig hjertetrøbbel. Hjerteinfarkt er jo store skrekken, men det å få hjertesykdom der du må liksom ta mye hensyn og kanskje ha mye smerter og sånn, det er også noe som er litt sånn, som skremmer meg litt da. Så når jeg blir gammel, så håper jeg jo at jeg, den dagen jeg dør, så håper jeg at jeg skal dø av noe som er ganske fort gjort, for å si det sånn. Enten det er et hjerteinfarkt eller et slag eller noe der, men at det skjer der og da, og at det er over med en gang. Så jeg slipper å ligge i månedsvis og kanskje årevis og være som en grønnsak. Det har jeg ikke noe lyst til.
Så det er litt sånn sykdomsgreien da, med det å bli gammel. Du kan ikke bli gammel uten å få en eller annen sykdom. Alle dør jo når de blir gamle. Og som regel så er det vel en sykdom som slår inn. Du dør vel ikke bare fordi du er gammel. Det er vel et eller annet som skjer med kroppen i det du dør. Så hva som skjer med meg den dagen jeg skal borti fra denne jorda, det er ikke godt å si. Men jeg håper jeg dør av noe som skjer litt sånn brått. Og kanskje litt brutalt, men noe som jeg slipper å lide lenge av, da. Så har jeg sagt litt om det. Og så håper jeg jo at jeg skal få holde på med hobbyer, liksom å se TV-serier, og som sagt, som vi sa i stad, radiosendinger og gå turer og leve et verdig liv, sjøl om jeg blir alderspensjonist. Så det er mine tanker, mine forhåpninger, da. At jeg kan få leve omtrent som i dag, men kanskje litt lavere tempo og litt annerledes enn i dag, da. Jeg lever ikke noe særlig aktivt liv i dag heller, men jeg lever i hvert fall et rikt liv, vil jeg si. Jeg gjør mye koselige ting, som det er mest innendørs og hjemme. Og i nærområdet så gjør jeg veldig mye koselig, og det er noe jeg håper jeg kan få fortsette med resten av livet, for å si det sånn. Nå tror jeg ikke jeg skal si noe mer om dette med alderdommen, for jeg har sagt ganske mye. Og noen ting har jeg vel gjentatt flere ganger òg, kanskje, så jeg tror jeg stopper her. Har du noen tanker og meninger om det jeg har sagt, så skriv det gjerne i kommentarfeltet. Jeg hører fra deg. Og så er jeg snart tilbake med en ny pratevideo, så bare følg med her på min YouTube-kanal. Takk for dere. Takk til dere som så på.